Kaffepraten presenteres av Hotell Frøya og Garnviks Røykeri. Hei og velkommen til Kaffepraten. Vi er på Hotell Frøya. Mitt navn er Bjørn. Jeg skal nå møte en kar. Han heter Helge. Han har virkelig fått være med på nedturene og oppturene i norsk havbruksbusiness. Velkommen, Helge. Takk. Jeg har notert meg noen stikkord om deg. Hovedaksjonær i Trondheimsbaserte Norway Royal Salmon. Eier i familieselskapet Gåsø Næringsutvikling. Gjennom Frøy Rederi har et stort antall båter og ansatte. Du har nettopp kjøpt deg en doning til rundt 300 millioner kroner, som kommer hit til Frøya nå ganske snart. Og så har du vært med på en av norsk næringslivs største nedturer. Du har vært med på det jeg ville kalt et bittert oppgjør i midtnorsk næringsliv. Og så har du reist deg igjen, og fordi at jeg tror dette gjorde deg ganske mye klokere. Og så er jeg veldig glad for at du er her, for at det er ikke, du gir ikke så gærlig mange intervju. Det er vel litt i etterdønninga. Etter nedturen i 2003, så er det begrenset hva jeg står frem i media. Ja, hvilke forhold har du til mediene? Jeg kan ikke si at jeg har noe sånn galt i forhold til media, men jeg ser ingen behov for å være i media for mye. Nei, for da jeg skulle lete litt om informasjon om det, så fant jeg et oppslag i Finansavisen om at Helge Gåsø har blitt styrterik på laks. Og så fant jeg et om fra Oppdalsavisen om at du har kjøpt deg hytte og satt ny oppdalsrekord i hyttekjøp. Og litt rønn fra lokalavisen hytter av Frøya, men det var kanskje det også. Det er vel bare å si at jeg stiller vel ikke i media uten at jeg blir nødt til å kommentere det stort sett. Lokalavisen jeg er jeg vondt kjøpt for det. Ja, bra. Du, noen har sagt til meg om en Helge at han kan være veldig rett frem og nesten ubehagelig direkte, men han er veldig ærlig og oppriktig. Stemmer det? Jeg tror i hvert fall folk som har vært ansatt og har jobbet med meg både direkte under meg og i andre selskap som jeg har jobbet mot, oppfatter en Helge av og til ubehagelig og kanskje litt vel ærlig på direkten, men jeg tror det er få som synes han er urettferdig. Ja, det er sånn du er. Det er sånn jeg er. Ja. Enkel og rett fra. Ja, bra. Du, for å starte med starten, du er frøyværing tvers igjennom. Jeg er frøyværing, født og oppvokst, nordligere, ytterst på Frøya, på fast Frøya i hvert fall. Der vokste jeg opp, født i 61, vokste opp med foreldre som drev. Far som drev småfiske utover Frøya, og hjemmeværende mor. Og så hadde du kanskje ikke staket ut kursen inn i havbruk og fraktebåtbransjen, men mer i regnskapsveien, har jeg skjønt? Livet er vel av og til tilfeldig, så det er vel få som staket ut kursen i for tidlig alder, og jeg har vel heller ikke gjort det. Jeg har vel kanskje ikke noen sånn spesiell målsetting i noen retninger når jeg gikk ut av ungdomsskolen i hvert fall, men det falt naturlig for meg å gå videregående i økonomi, og gikk 3 år i Trondheim. Og så skjedde ting litt tilfellig eller bevisst da, for plutselig så satt du som leder av en ganske sentral bedrift på Frøya. Det var fryktelig tilfeldig. Etter at jeg var ferdig der, så ble det jo militære, og før militære så var jeg på sjøen på å være med fiskebåter fra Frøya her i et halvår før og kanskje et år etterpå. Og så vurderte jeg jo noe der, og akkurat når det var i vurderinga, så fikk jeg telefon fra Frøyas da værende største bedrift, som het Frøya Fiskeindustri, og ble spurt om å bli regnskapssekretær da, med min bakgrunn, for de kjente jo til hvem jeg var. Ja. Begynte jeg der i 82. Men du steg i gradene rimelig kjapt der? Derfra gikk jo livet mitt sånn yrkesfaglig forholdsvis fort da. Ja. Utrolig fort når du ser på det i en alder du er i dag. For det er klart når du kommer inn i en bedrift etter 20 år, blir kanskje regnskapssjef som 23-åring, kontorsjef, økonomisjef som 25-åring, og i 1989, 28 år gammel, er du sjef for Frøyas største bedrift, så da går det rimelig fort. Men det må jo bety at du har noen lederegenskaper i deg da. Nei, det er vel ikke å komme bort ifra når du får tillit, så i hvert fall de som jobbet med meg i den tiden hadde jo stor tro på at jeg klarte det, og utifra det så fikk jeg jo større og større ansvar, så
en del egenskaper rundt tall og ja, kanskje målbevisst av det som ligger naturlig i meg. Ja, har du tenkt på det ettertid? Hvorfor, altså, hva er det som gjør at du var og fortsatt leder? Det tror jeg etter kort så har det vært helt naturlig for meg å bli, være leder da. Men det er klart akkurat da, så når du 25 år, så spekulerer du på hvilken tillit du fikk i den tida i forhold til når du ser på verden i dag. Ja. Så, men det er klart, jeg hadde jo en del oppgaver i den tida som jeg lyktes godt med. Skarpt hode for tall, sies det. Det er vel, uten å skryte, så er det bare å være ærlig på det. Ja. Det analytiske forhold til tall, skarpt i forhold til tall, det føler meg naturlig. Ja. Og det er selvfølgelig en viktig egenskap i en business der det er store tall. Spesielt i en fase 1, for når du er 24-25 år og skal lede en forholdsvis stor bedrift, så må du prestere bedre enn de andre. For det er klart, da har du ikke bevisst noe. Og i den sammenheng så kommer det godt med å være litt skarp i hodet. Mm. Rundt i overgangen 80-90-tallet så skjedde ting i norsk oppdrettsnæring. Altså, prisene falt, det var konkurser. Du var med på den nå, vet du det? Jeg var med på, i rundt 1990 gikk Fiskeoppdretternes Salgslag i Trondheim konkurs. Mm. Var satt da som leder ved Frøya Fiskeindustri. Og vi var jo med på, da var det produsert for mye laks i forhold til markedet. Vi var jo med på å freise inn en del laks, og vi produserte en del laks selv, så det var en vanskelig tid. Vi klarte jo å styre gjennom den situasjonen, men det var en situasjon som mange ikke kom ut av uten konkurs da. Mange familieselskap gikk konkurs i den situasjonen. Du var innom den her ærlige, direkte tonen i sted her. Var det nødvendig å bruke den type lederegenskaper da? Det tror jeg. Tilfeldighetene, dyktighet og en god del flaks i forhold til hvor vi hadde, gjorde at vi kom greit gjennom det. Mm. Og av og til er jo forskjellen på dyktighet og flaks forholdsvis vanskelig å se da. Ja. Jeg kan gjøre et lite sprang. Du var innom det. På tidlig 2000-tallet så hadde du og flere andre lokale investert pengene deres i et selskap på Hitra, Midnord, Hestvika. Ja. Det endte, uten at vi trenger å gå sånn i detalj med skyld og alle de tingene, men så det endte i hvert fall med at banken overtok styringen av det selskapet. Det var ingen enkel tid for Helge Gåsø heller. Det er klart at 2003 husker Helge Gåsø når han ser seg tilbake. Ja. Av flere grunner. Det er klart det var en vanskelig tid i norsk oppdrettsnæring da, som det var i rundt 1990. Og Midnord, da, som selskapet het, var jo en av de heller større, ja, største av de mellomstore selskapene i Norge. Og vi kom jo i uføre, klarte ikke å betale våre regninger. Mm. Og jobba da med en bank vi trodde var vår venn. Gjennom en fase, så endte den da i hvert fall ikke som våre beste venner. Og det endte jo med at banken overtok. Solgte selskapet mot vår vilje til andre enn oss, selv for det om vi mente at vi hadde forkjøpsrett på det. Mm. Og derfra er jo det historien. Ja, du er relativt diplomatisk i ordvalgene dine nå, jeg hører det. Men hvis jeg blar tilbake i lokalavisa sine arkiver, så er det ganske offentlig skittentøysvask og bitter strid. Men vi skal ikke gå så mye inn i det, men du tapt mye på den saken. Flere andre gjorde det. Men jeg er nysgjerrig på hva du lærte av den saken. Hvis du ser på historien fram til 2003, og hvis du skal måle liv og det i suksess, ikke suksess, så er det klart Helge Gåsø har ikke hatt motbakke, i hvert fall yrkesfaglig, fram til du kom til 2003. Det er klart da, når du opplever at du, liksom, du har bygd forskjellige bedrifter i forskjellige faser i livet, dette var det du bygde fremtiden din på, og du hadde ja, 150-200 ansatte som fulgte deg 100%, var 100% lojal og alt dette her, så er det klart at det var en tøff sak. Det er jo som du sa, det var bitterhet underveis, for
det ikke å legge skjul på. Og at vi følte oss sviktet av Sparebanken Midt-Norge, og da spesielt bankens ledelse, som har ja, nesten dyttet penger på oss, for vi var jo litt offensiv i oppkjøp og det som fulgte etterpå. Så da blir det jo litt bittert, og at det dem som slår føttene unna det. Og ettertid så tror jeg heller ikke dem er stolt av den opplevelsen, hvis du går tilbake og ser, for jeg har jo registrert en ting, og det at Sparebanken Midt-Norge ikke har gitt denne type operasjoner i ettertid med noen som helst bedrift. Mm. Når det gjelder hva Helge Gåsø har lært, så er det klart at når du får nedtur, så du reflekterer jo på livet på en helt annen måte. Du tenker deg om, og du lærer på det ting som er positivt, og du tenker meg også ting som kanskje ikke er så positivt å ta med seg videre i livet. Altså, har du blitt mer mistenksom rundt partnere, eller dem du inngår i partnerskap med? Det er jo ikke å legge skjul på at i en til grunnen av en hovedsak som er det, på den negative siden, og det du tar med deg, det er at du ikke har hatt tillit til folk eller samarbeidspartnere, eller ja, du tenker deg om når du diskuterer med bank for eksempel ettertid, så legger du ikke skjul på at du vil ha betingelser klart, og at da hvor covenants og krav og alt det, så det ikke skal være mulig å komme og stikke deg i ryggen. Mm. Den er helt klart en lærdom fra den saken. Hvordan var det å være Helge Gåsø som næringslivsmann og pappa? Var det da på det tidspunktet? Jeg var vel pappa i 2003 til to unger. 16, 17 og 14, 15 år. Det er vel litt av det som har kommet opp i refleksjon i ettertid. Som næringslivsleder, og du har stukket hodet frem selv, så det er klart det er tøft. Du er ikke bestandig likevel med alt som foregår, og det, men du er jo skodd for å tåle en motgang. Men det er klart, når du kommer opp etterpå, så er det vel mange i min familie som har det verre enn meg, da. Og spesielt ungene. Så dere har snakket om det i ettertid? Vi har reflektert over det i ettertid, og diskutert det åpent i ettertid, for det var kanskje ikke i kampen sete og litt etterpå, så var det kanskje ikke sånn som vi var så oppmerksom på. Men så, næringslivsmannen Helge, da, hadde du kontroll på den situasjonen i de årene der, eller var du kasteball i? Nei, midnårssaken var egentlig en sak som pågikk i 3-4 måneder, den selv kampen. Ja. Den startet i juni 2003, og var stort sett avsluttet i november 2003. Og da er det klart det var det var en heftig tidsperiode. Du lærte jo åpenbart, og derfor jeg innledningsvis sa at du antagelig ble klokere av det, for at du etter den tida så fikk du beholde et par av båtene. Og derfra har du jo vokst veldig. Det er klart utifra det utgangspunktet. Jeg satt jo igjen med en par brønnbåter etter det. Jeg hadde jo noe valg etterpå, for at den prosessen som foregikk var jo sånn i grenseland, at det var jo en vurdering og et rettssak. Men, og det var advokater som ville ta saken. Mm. Men det er klart, de ressursene du møter med å kjempe med store karer, skulle jeg til å si, så de ressursene ville jeg ikke bruke, og da gikk jeg vel forholdsvis raskt allerede rundt årsskiftet etter årsskiftet 2004, innenfor at jeg skulle bygge meg tilbake. Så da bestemte jeg meg for å bli 40. Og så tenkte jeg det med meg selv at dette skal vi klare å bevise. Ja. Og det har du absolutt gjort da. Hvor mange båter og ansatte har du per i dag? Hvis du teller alle båter, så er noen båter er jo 14 meter, noen er 86 meter. Alt i alt besitter vi i Frøy-systemet 50 båter i dag. Og 330 ansatte. Jeg leste et sted her nylig at i år kan Helge Gåsø ansatte 80 personer. Vi har vel to ansettelser igjen, og så er vi vel på 80 stykker. Ja. Og så kommer det en ny båt nå ganske straks. På torsdag skal vi ta ut en båt fra innom Ålesund, som skal gå i kontrakt med Marine Harvest på Hitra. Og en sånn investering er jo til størrelse 300 millioner, så er det jo store beløp. 300 millioner, det store beløpet, ja, det er jo ja, doble det, og så har du jo omtrent en laksefabrikk. Det er klart, jeg fikk jo ut en båt i mai måned, akkurat likadant, så den kostet på grunn av noe utstyr ombord, 320.
så jeg vel på nivået med laksefabrikken på Jøsnøya og ut på InnovaMar I to investeringer. Men når du bestemmer deg for å investere eller ikke investere, det svære summa som du nevner, blir man ikke litt sånn redd for å trø feil? Det klart man, etter å ha vært gjennom en runde, så prøver man å sikre seg mer eller kunne gjort I forrige runde. Og det klart det store beløp, så du prøver jo å sikre deg mot det, men samtidig det jo sånn dette livet at den som intet våger, intet vinner. Ja, du en gambler da? Nei, det jo øynene som ser hvor du står an og alt sånn. Jeg selv definerer ikke som gambling. Jeg nevnte Finansavisen her I sted. Der sto det litt om finansbeholdningen din I fjor I hvert fall. Du hadde altså Norway Royal Salmon. Har på grunn av dyktig arbeid selvfølgelig, og på grunn av lakseprisvekst, så har du økt din personlige formue fra 38 til noen år, altså 700 og noen millioner kroner. Og etter det så har du kjøpt deg opp I selskapet, så det verdier for en milliard bare I det selskapet. Hva slags forhold får man til penger og summer når det så store summer snakker om? Det klart at sånne som meg og ikke kunne, jeg tror vi har vel ikke helt store forhold til disse pengene, for de stort sett penger som kapslet inn I bedrifter. Det jo papirpenger I dag, for det jo aksjer som har steget I verdi I forhold til det. Mye på grunn av høy laksepris. Så det om man har en verdi på 600 millioner eller 700 millioner, jeg tror de fleste av dem som jobber på kysten, sånn som meg, mest opptatt av å spise mat og klær og ja, være, ha til dagens opphold, så det klart at når du kommer I den situasjonen at du får litt penger, så bruker du litt mer enn normalt, men jeg tror det ikke noe forhold til de summene jeg snakker om. Det har ikke vært bare enkelt å selge ut det der, da, så levd herrens glade dager? Det det vel kanskje folk som har kommet seg til å gjort. Ja. Men for mange av oss, ikke bare for Helge også, for mange av gründerne på kysten, så det ikke det som målsettingen. Det å skape arbeidsplasser, det å ha en interessant hverdag, og det leves best gjennom det vi sånn, tror jeg. Føler ikke noen misunnelse på alle pengene da? Nei, det klart at det kan være noe, men jeg føler at på Frøya, så på grunn til rollen og det, så har jeg aldri følt noe stor misunnelse på Frøya. Hvor mye jobber du for pengene, for å si det sånn? Hva en normal arbeidsdag for deg? Opp gjennom tida, så hvis det har gått etter det timeforbruket, skulle jeg vel ha vært pensjonist for en del år siden. I dag så jobber jeg jo ikke så grassalt som jeg gjorde I perioden, for det klart på når du begynner ung og energisk og slutten på 80-tallet og gjennom 90-tallet, så det klart at det, ja, jeg tror fort, med, I hvert fall I 5 ukedager, at det var 14-15 timers dager. I dag så jobber jeg vel en sånn 10-12 timer. Men det var en aktivitet åt meg som foregår 24 timer, 7 dager I uka. Så, på et vis det jo på vakt 24-7 da, og på et vis, for det kan jo skje ting, det jo, vi har jo det jo, vi har jo opplevd senest I fjor den båt som forlist, så du var hele tiden I en form for beredskap da. Hvor mye hands-on du I drift av, eller I båtene? Jeg meget hands-on I driften av de 6 største som Brynbåtene, resten jo en større organisasjon som tar seg av. De som hjem til, ser de da noe? Ja. Hjem en runde og spiser middag på ettermiddagen I mellom 4 og 6. Ja. Og så jobber jeg derifra til 9-10-tida. Og da jeg må hjem en stund da. Ja. Søver litt da, så færer jeg på jobb. Ja. Men jobber jeg mye mindre I helgen enn det jeg har gjort før da. Så helgen har jeg stort sett bortimot fri I hvert fall. Klarer du å slappe av da? Det dyktig til. Hva gjør du da? Nei, du var jo inne om at vi har, det jo kjent at vi har hytte på Oppdal. Og vinteren fra januar til påsk, så bruker vi stort sett 3 av 4 helger på Oppdal. Så da vi forholdsvis samlet, og vel den 16-17 når store og små med. Og da
blir det jo ski og litt forskjellige. På sommeren og det så er det jo, hvis forholdet er, så er det båt og korte båtturer, og av og til litt sånn halvlange båtturer. Jeg har skjønt at altså, i tillegg til å bygge egen bedrift, da, så er du også opptatt av å bygge samfunn. Samfunnet du har rundt deg. Hvordan slår det ut? Jeg sa tidligere at jeg startet min jobb på 80-tallet ved Frøya Fiskeindustri. Frøya Fiskeindustri var en nøkkelbedrift på Frøya som ja, samfunnet var avhengig av. De hadde en leder når jeg begynte, som kalte Strømme Grøntvedt. Han var fryktelig opptatt av ja, at samfunnet måtte ta vare på folka og skaffe ja, arbeid og være også mer, ikke bare økonomisk fokusert, men også se mer på diverse andre ting rundt det. Det tror jeg er en verdi jeg fikk inn da, sammen med min kanskje nøkterne oppvekst der på Frøya, og begynte jo allerede når jeg flytta i Hydro Seafood i 96, gikk inn i Midnord, og å investere i eiendom og bidra til at det ble kjøpesenter både på Hitra og Frøya. Så jeg har jo bygd opp en ja, 20-25-30.000 kvadratmeter næringseiendom. De siste fire årene så har jeg bygd 70, over 70 leiligheter her på Frøya. Bidratt til at kanskje litt av husmangelen ble litt mindre enn var. Og er jo sponsor at barneidretten på Frøya da, hovedsponsor til Frøya IL for eksempel. Så det her engasjementet er mer enn innenfor firmaveggene, hører jeg? Det er klart at jeg føler det er litt å betale tilbake litt til samfunnet som du tross alt får verdier ut av og som gir deg det. Og det er klart mange av dem som jobber til deg og lever jo i det her samfunnet, så å bidra når du har ressurser, det synes i hvert fall undertegnet og flere er fornuftige. Hvis man ser litt fremover da, Helge, hva tenker du rundt egen business og kan jeg si, havbruksnæring også? Man skal jo vekse veldig mye, nå står det masse planer. Oppdrettsnæringen kommer til å vokse fremover. Så det er noen som har sagt visse tall frem til 2050. De tallene har jo noen utfordringer i øyeblikket, for vi står jo litt og stanger med sykdom, lus og alle de tingene. Men at det kommer en vekst, det etter hvert det vil jo være sannsynlig. Og for rederiet ditt også? Det er klart, for rederiet våres, det kommer jo, i dag er jo, det er jo nesten sånn du ikke skal si, i hvert fall ikke når du blir reflektert på TV. Vi er jo litt sånn høyt gira og høyt oppe som aktivitet som følge av lysproblematikk, for det er jo at det må mye ressurser inn til oppdretterne. Det må at de må ha hjelp mye for avlysinger og det. Det gjør jo at vår aktivitet er høy i dag. Men den dagen det kommer under kontroll, så kommer det jo vekst. Så vi regner med at vi skal være med på veksten og på servicesiden i tida fremover. Ja, fint. Det skal bli i hvert fall veldig spennende å følge. Både Frøy, Rederi og havbruksselskapene ellers, og det du måtte finne på av ting i Frøya samfunnet. Takk for praten, Helge. Det var veldig koselig. Selv takk. Takk for at jeg fikk komme.